Hei, og velkommen til del episode 10 i Civilization 6 DT, hvor vi er Nubia. Hvis dere liker serien her på Jumpa sin kanal, så vær så snill å like, eller gi oss noen tilbakemeldinger, kommentarer. Hvordan er det mulig at Persia, for eksempel, er så langt fremme at de har arméer? Har jeg vært for rolig? Burde jeg gjort noe annerledes? Kom gjerne med tilbakemeldinger. Da skal vi fortsette her. Kongo. Da har vi den der Great Zimbabwe. Det må jo være litt artig å lage. Skal vi se. Den lager vi. Bygde ikke vi en annen Wonder her da? Eller har den blitt fullført et annet sted kanskje? For vi lagde vel den plassen der sånn. Til noe annet. Her, denne lille byen her nede. Det er en stund til housing-capen, men den burde jo fått litt mer mat. Her. Tror vi tar en builder her. Skal vi se. Har vi noe oppdrag? Bare den. Og det er Horseman. Og Horseman tok ikke så lang tid å lage her. Vi kommer kanskje inn i en ny area. Nei, vi er der. Så får vi ikke noen nye missions heller. Ok, disse her var på jakt etter en eventuell fransk. Så vi kan stelle det her inne. Fransk settler som vi så her borte. Liker ikke at franskmenn har gått i land her. Tenkte kanskje på en by her nede også. Så jeg tror vi skal ta og lage en settler om ikke så alt for lenge. Der får vi snart library. En university. Ja. At sekerne kanskje du har lyst til å deale litt da, hvis jeg har så mye som du ikke har. Nei, jeg har dealet bort det meste her, så jeg bare en av hver her. Never mind. My liege, we are beginning to attract the attention of the great people of the world. Of course, there are other leaders. The more specialized districts we construct, the more we will draw. Enacting new policies in our government can be of great benefit. Times have changed, and the era of diplomatic... Skal vi se, hva fikk vi her nå? 50% production of our spice. Det kan jo være greit for oss. Og så... Kan vi ta og sørge for at vi... Vi har ikke noe krig nå. Får litt ekstra penger inn.
skulle gjerne kanskje hatt en kjører sånn så lenge. Seks runder bør vi greie. Nei, der har de faen meg bygd en by. Det kan vi ikke godta. Får ikke lov til å hvem er det som hersker over Granada da? Oi sånn, de er franskmennene. Jeg ville lage by selv, det. Hvor viktig er det for meg å ta den byen? Og skulle ikke jeg egentlig lage en by her oppe? Hvor er den settleren? Det er lenge siden. Sendte meg kanskje hele veien opp hit. Sorry her. You do not satisfy the condition. You say I want. Have you had enough? Driter i det. Lille pussycat. Pussycat. I'm not about the law. I'm about my island. Ikke krig, det var bra. Dere, fremover. Dere, fremover. Har ikke mur der. Der kom mun. Fikner. Oxford University også.
En litt lite mat rundt her, altså. Vi må... Perkus... Jeg kjøper en builder her. Hva er det sånn? Du har lyst på masse sånn som jeg har. Men du har kommet rundt underfra, du. Palace complex is built on the Forbidden City, the axis of the world, everything in the four directions. Da får vel vi en ekstra policy-slott. Og han liker ikke det. En envoy. Da får vi to, ja. Sånn, sånn. Eller vi kan bygge opp han litt. Vi er snart susteren der også. Eller tre er jo bra. Vi er med roe. Jæskelig mye du gjerne skulle ha hatt. Du har ikke noe bombemulighet, men du kan farte rundt som du vil. Sånn at du har begynt på et universitet, men ikke blitt ferdig. Ja, fordi vi lagde Forbidden Palace, ja. Og du her nede. Fortsetter å lage builders. Du... Faen, jeg kjøpte en i sted. Da kunne jeg jo... Hvordan ser det ut med... Med disse great person, tenker jeg på da. Atsetikerne, Persia, Atsetikerne. Amerika, Persia, Persia, Amerika, Nubia. Litt på scientist. Litt på merchant. Litt på engineering. Ok, hva lager vi her nede? Hvis vi lager en encampment her.
Her har vi noe fjell. Så da bør vi få kanskje et industriområde her nede da. Der kan vi lage en mine. Da har vi en mine der. Her sånn så har vi flere områder. Hvis vi har campus, ja. Commercial. Vi vil helst ikke ta bort så mye av det andre. Kan vi heller lage commercial her. Skal vi lage et industriområde her. Horseman. Du kan vel bevege deg ganske langt. Her oppe. Der må vi ha en campus. Det var jo bare må. Du får ikke skyte noen. Du kan skyte på byen. Få en promotion. Du kan flytte ned dit. Da kan du flytte litt nærmere. Du må lage mat. Jeg liker ikke at vi har sånne Persian Knights rundt her. Og han skjøyt, ja. 35. Ok, så han dør ikke neste gang, og så kan jeg flytte den bort. Hei. Er det krig? Mother. Ok, er det noen Amsterdam? Ok, en kjapp liten. Yes, da skal du få et par skudd i ræva. Du kan vente. Du bygger der. Og så nå må vi tenke her, for nå kommer det. Kommer det noen? Du skal ikke ut i deg. Nei. Åja! Du kommer langs hele. Oh my god. Det var jo ikke helt forventet. Uh-uh-uh.
Og jeg har jo ikke... Ai, jeg har vært litt dum. Jeg har ikke kjørt på, der kjører jeg faktisk på walls. Her oppe. Tre runder på walls. Du... To runder. Da går man vel til å gå fort ned, tenker jeg. Er det noe vi kan kjøpe her, da? Får inn en crossbowman der. Jeg føler jeg ser en defeat her, altså. Spør du meg. Du... Overrasket meg litt over vannet der. Null sjans. Er dette The Dead? The Walking Deads. Our city-state neighbors have made a request. Ja, de kan vel egentlig bare spørre om hva som helst. Kan ikke se at jeg skal ha noe sjans. Du kan vel få det til å skyte en gang. Og så oppgradere deg. Og du... Sånn... Fortify... Skulle egentlig helst ha tatt den der... Ja, kom igjen da. Bra! Spent. Nå er jeg spent. Tralalalala. Er det sant? Building pillaged. Du... Du har to sjanser her.
Hallo. Hallo. Er det Mr. Ja. Han besøker Moss Norway her, hæ? Akkurat nå ble jeg revkjørt. Av Persia. Skal vel... banke fra oss litt her. Her oppe så kjøper vi... litt lite med gull. Da burde vi få en litt defense her. Hei, har jeg ikke latt det stå? Oh my god, jeg har brukt kryss i stedet. Der, City Defense. Det er bare å få igjen. Og vi må få inn... få inn industri... det er adjacency bonuser. Mr. Ja. Jumpa! slenger den her. Ok. Greier vi å holde ut. Vi fikk det riktig, ja, det fikk riktig. Ja, vi finner en goodiehut der oppe. Hva skjer? Persia nå. Ok. Persia har spaya på oss her. Ser ut som vi kan ta den byen her om ikke så lenge. Ranged attack. Ok, vi kan se. Vi er nesten nødt til å bli kvitt den. City attack. Hey. Ja da, nå har ikke jeg tid til å prate med deg. Du... crossbowen, oppgradere deg. Du. Der. Crossbowman. Du kan gå til field cannon.
Du har ikke noe. Du har ikke nok penger til å oppgradere. Horseman ut der. Defeat stalemate. En runde til du får. Ok. Jeg er jo ganske toppe da. Produksjon her oppe. Hva skjer? Vi kan jo reparere litt her. Og her nede. Får opp litt mer walls. Så overlevde med et nødskrik der. Jeg tror vi bare starter på toppen her. Du får skyte på. Du kommer ikke så langt. Mister City, du må nesten få tatt han der. Der, bra. Det var dere to. Du får bare beskytte her nede. Kommer noen oppover. Ut på her. Ja, du hadde vel ikke noen mulighet til å bygge noe mer. Skal se, du rekker å skyte han der der. Nei, jeg vil veldig gjerne fortsette her. Du drar hit. Og da er vi her. Du må bare komme deg inn. Jeg tror du skal få til å skyte seg inn. Nei, jeg skal bare drive på her. Du. Du hadde ikke sjanse å gjøre noe. Du. Sånn.
De er for langt unna her. Du har vel ikke noe. Så 58 gull, så har vi nok ikke mulighet til noe. Her vegger, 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 vegger. Jeg vil bare kjøre opp alt her nå i tilfelle noe uforutsett kommer. Så er vi her nede. Enkel der, den. Du får ikke lov til å skyte med andre steder enn der. Du får ikke skyte ned der. Ja vel. Da er krigen startet. Vi tar en pause her, og så ses vi i neste episode. Husk å like, husk å være med, husk å gi tips, så snakkes vi videre. Ha det godt!